Er det tekniker da? Å nei, sant det. Sant det. Right, Ali. Alle inn i apartment, eller hva faen det heter det? Apartment, ja. Jeg klarte jo ikke å treffe den der revierskiva en gang. Og det var ikke legg en gang. Det var bare sånn litt hardra. Han har ikke mye liv. Og så kommer du, da! Det er jo jeg som gir grovarbeid. Det er ikke det, fikk jeg den. Bak deg! Bak han, da! Her er faen med tekni! Og så kommer det en og stiler den, da. Seriøst. Kødder du meg, eller? Åh, så klent. Han er der. Hører jeg der? Nei, jeg vet ikke, jeg så ikke. Ja, men der var det, der var det. Jeg faen meg der, da. Og så tok han meg! Hvorfor fikk ikke jeg han? Jeg skjøyte han. Fikk du nøkla? Tekni, tekni. Ah! Rakt det. Det er apartment da. Det er det. Jeg har en flash. Nei, det er ikke. Jeg har en smoke. Skal vi smoke hele området her? Nå. No. Han der var jævlig nøgd når han fikk det. Ah, satan! Skvattet. Han sto der. Han lå nøds, da. Ja, det glemte jeg. Jeg hiver explosive. Det dreier til gire. Men jeg kan hive... Er det smoke? Smoke? Flash, eller? Nå er det jo sikkert her, da. Så nå er det jo bare god. Nå er det liksom skjøyt. Oi, ei! Hør i faen! Han. Jeg er to. Åh, klarte ikke å bombe på den trefjøla der. Så jævlig tragisk. Ja, endelig en kill. Nei! Der er sitt. Det er sikte. Han hadde ikke mye liv igjen, så fikk han med nade. Ja. Det er tidlig. Faen, det gav på meg, du da, rassøl. Å, han hørte meg kuler på, faen. Jeg skjønner, den er så jævlig unyttig, den der granaten der. Nå er det bare en horde der ute, jeg har med en sniper, da. To liv igjen. Ja, det er bare dumt å gå der likevel, altså. Men... Ah, faen, så kommer den, da. Faen? Kan du se nå? Jeg var ikke den, da. Faen, ikke ord på den gangen. Måtte gøre tanks da, faen skal jeg si. Nei, du vet jo at det er gjeng en annen gjeng, altså. Jeg er jo. Det er min gjeng her. Hvorfor kastet du den? Det var jo... Var det du? Nei, jævla kreftunge. Faen. Det er en tider. Er det det? Ja, jeg er 9 HP nå. Vet du hva han hadde da? P90, eller? Selvfølgelig hadde han P90, det er jo bare rusrør. Dette her da, er det ikke AK-er, eller? Det var en middel... Nå! Nei! Det er jo han, eller? Nei! Det var, jeg tror det er en bak, skal vi se. Oi, Asmo. Hæ? Tok du min nå? Var det din? Ja. Og han bare lå. Her er åp, da. Så slengte du den i grøfta? Bare det jeg gjorde. Bare ditcha den, da. Og så vidt jeg ville kvitte den. Men det er jo...
Det er vel ikke din, du er ikke P90, du. Leave a smoke, da er jeg med apte. Fidel Castro. Ja, jeg er en gang med halvautoen her. Helvete! Han er ikke mye liv, for å si det sånn. 54 i Russland. Det er mange rør. Går rundt så ser du i hvert fall mange. Det er bare dumt, det er 4 stykker rør. Ikke gå ut. Nei, jeg bare kikker i åpningen. Du smyger deg frem og han smyger seg inn nå. Og så springer du før deg hiver. 20 skudd igjen da. Og 4 liv da. Prøv å få frem med kniven din da. Drikslutt man da. Jeg gjorde det. Jeg gjør alt. Nei, men jeg gjør det samtidig som jeg tar den frem, sant? Sånn, og så gjør det sånn. Ja. Men jeg gjør det i et siden, bare... Jeg vet ikke om det var så jævlig kult, jeg, man. Nei. Det jeg gjør det da. Det bare gjelder. Du er faktisk augen min, da. Var det det? Han der ble jeg drept da, eller han ikke lå der. Og som rest etterpå. Så, her er den jævla, vet du. Nei. Han siste er jo på T-start, da. Så. Han er det. Hvis du, ja. Bare ta den størrelsen. Han kommer ned til deg nå, han kommer ned til deg nå, han kommer ned til deg nå. Skyt den! Nei, jeg skal skyte! Åh, jævlig, da. Faen, nå har jeg hatt så lite liv, jævlig mange runder her. Det er en konstant rundt med den. Nei, det er det vei. Nei, men sånn at det er høy proteinpost, dreper og lever. Kommer meg til right, eller? Jeg er på right, eller? Nei, da. Jeg har vært dette helse. Jeg jobber med det. Jeg er født, da. Du var ikke så flink, du. Det var jeg som bare sa at nå er det åpak, gutter. Årsak, heter det. Han er skikkelig nabb, forresten, ja. Ja, jeg så det. Det var jo derfor jeg tok han. Nei! Det var en tid, ja. Nei, du, det er nabb mot nabb, men... Her er det vel folk, vel? Det er ikke. Kan jeg gå right alley, eller? Nei, right alley, så er det 4 stykker i market. Ok, da går det left, da. Det er en som kommer bak deg, holdt på seg. Den kommer fra apartment. Det så du. 11 skudd. Og så sto han der, det fikk jeg med meg. Før en reaksjon. Ja, der da. Ja, han er da. Så jævlig dårlig lag. Nå må jeg stekke med kylling, kjenner jeg, for nå ble jeg jævlig sulten. Nei, steik, det er jo tunfisk.